kaffe må vi ha. Det er bra. Sånn er det når gamle er på heia, da må de ha litt kaffe. Det er halve livet. Jeg begynte jo som en liten tass å jobbe i skogen da jeg var 15 år. Og nå mener litt med ungdommen at jeg burde være på museum. Og nå har jeg vært i skogen i 43 år. Jeg har et band, og jeg begynte i skogen for 3 år siden, cirka. Og begynte bare å grave, og nå kjører jeg hogger. Gjort det i 2 år. Ja, jo det. Jeg begynte jo tidlig å bare drive med en traktor og en motorsag. Og så ble det en lastbærer. Og jeg fortsatt så hogget jeg med sag, og min bror kjørte. Og så i 89, for da fikk jeg min første hogstmaskin. Og det er jo det flotte med det, det er så renslig. Det er nesten ingen slange. Det er lagt til å være i skogen. Det er ikke som et hjul det du holder på med. Så det er vel det som... Og pluss at disse skråstilte mathjulene er jo... Når stokken blir svær og tung, så dreier han bare desto bedre. Sånn at det er vel... Ja, det er et stort pluss på SP-aggregatet. Det er skråstilte mathjul. Det som jeg synes er best med SP, det er jo at det er smidig, men alliavel tåler grov skau, som vi sier. Og ikke vel, altså gran på 2-3 kubikk, det går veldig bra. Det er jo en ting, pluss at det gjenger bra på klein skau også, ikke vel, for det spenner jo hele... Det er ikke sånn at det ikke kvister når du kommer ned på de kleine eller sånn. Det er en av tingene som er veldig bra. Jeg ringte til service, og vi får alltid delene dagen etterpå, hvis vi ringer. På morgenen klokka 9, da ligger delene hjemme i postkassa. Det som vi nå har hatt nå, de senere, da, det er jo 2,951 vi har vært inn, som vi kjører på. Og det har vi da SP661 aggregat på. Og det er... Det er en god kombinasjon. Aggregatet er kraftig og tåler den skauen som er på Sørlandet veldig bra. Det er jo et voksent aggregat. Det må man jo innse. Det er ikke til tynning. Det er veldig smidig til å være så grovt, smalt, alliavel favne store tre. Men altså, gjenger du på vår skau, som er grov kvista, så er det perfekt. Med måling og fargemerking, vi har veldig liten prosent med liksom feilmåling. Det er egentlig ikke verdt å regne i gang. Jeg vet ikke om det er så veldig mye billigere å kjøre med når det gjelder diesel og sånn, men det er veldig mye billigere å kjøre med når det gjelder utgifter til hydraulikkolje og hydraulikkslange. Det er jo en stor gevinst, rett og slett, i forhold. Det er vel det som, altså, kvaliteten eller holdbarheten i det å se der ut. Det er egentlig ingen slange her. Det er det du kan se av slange, det er det lille der, om du gjør sånn eller sånn, ikke vel? Si litt om service og oppfølging fra SP. Det er... Ganske fantastisk at vi har ikke en gang bestilt en del uten at vi har den dagen etterpå. Det er kvalitet fra dag 1, og det er... Nå har jeg vært i skogen i godt 40 år, og jeg har ikke vært henne i noen aggregat som er så velbygd som SP, så jeg kan anbefale det til alle mine konkurrenter.